privatdetektiv Robert Bover. Møt meg i horestrøket. Folk bare ler av deg, skjønner du ikke det? Du har Downs syndrom, Robert. Blir ikke noen detektiv og taper av hatt og frakk. Er det du som er privatdetektiven? Vet du hva, da foreslår jeg at vi drar hjem til huset vårt med en gang, slik at du får satt deg inn i saken. Får jeg oppdraget? Ja, naturligvis. Han er spesialist i forsvinningssaker, og han har sin egen metode. Ja vel, hva går den ut på? Jeg bruker følelsene. Så deilig du er. Det er så lenge siden litt. Han skal jeg ha. Det er mannen min som har forsvunnet. Vi frykter at det kan ha skjedd noe helt forferdelig. Da er vi i gang. Jeg skal finne Olav ved å leve livet hans videre. Skål da, jenta mi. Du husker vel å ta på deg i kondomlasj, Erik? Den første dame jeg lå med var prostituert. Jeg fikk sopp. Hvis vi skal finne Olav, må vi hjelpe hverandre. Hvis vi ville finne Olav, så hadde vi jo skaffet oss en ordentlig detektiv. Dette her må du holde deg langt unna. Dette er farlig. Dette er en sak for politiet. Dette er ikke en sak for deg. Det er det dummeste jeg noen gang har hørt. Ja da, ta et drops du, Isabel, så blir nok alt bra igjen. Dette blir ikke bra på grunn av et drops. Har du... Jeg likte det ikke. Du fikk orgasme. Vi kommer aldri til å bli kjærester. Det tror du, ja.